Kjære biskop Bernt, velkommen til denne julesamtalen. Tusen takk. Du vokste opp på Rjukan, og der var det mørkt og kaldt og snefylt. Men du har kanskje noen gode, varme minner fra din barndoms jul allikevel? Plenty. Altså, Rjukan var nesten definisjonen av julestemning. Det var en liten by, det pleide å være masse sne. Folk var preget av høytiden. Vi hadde, syns jeg den gang i hvert fall, fine juleavslutninger på skolen og i foreninger. Og efter jul så hadde vi en serie med juletrefester. Som du gikk på? Som jeg gikk på så mange jeg kunne. Men de julene som jeg, det kanskje har jeg som står fremst i erindringen, er fra Grimstad, hvor min farfar og mesteparten av min familie bodde. Hva var spesielt med julene i Grimstad? Ja, det var det første. Det var min farfars hus, som var et sånt gammeldags hus med mye rart, og mange rom og masse bøker, og nok av julekaker og sånne ting som barn likte. Som var, lå rett ved kirken i Grimstad. Der var det som regel barfrost, det jeg kan huske. Ja. Jeg har aldri vært en venn av snøen, så jeg synes barfrost var en veldig mye bedre idé. Da pleide jeg alltid som barn å gå ut til fjerde kirke, det var jo en liten spasertur. Men det var noe autentisk ved fjerde kirke som liksom passet ekstra godt til julen, og det var sånn litt rim og frost og så pene gravstøttene som var der. Det var en del av det jeg opplevde som obligatorisk i julen, var å gå ut dit. Hadde jeg en hyggelig familie. De fleste av dem som var med på dette er jo døde nå, men jeg har veldig gode minner om alle. Hva er ditt beste juleminne? Det er mange som konkurrerer. Ja. Men jeg tror jeg kan si en sånn første juledagsgudstjeneste i Grimstad kirke. Ja, ja. Altså, sammenlignet med hva vi for eksempel har i St. Olav kirke i dag, så var de musikalske kreftene begrenset. Men det var nok. Så klarte de hadde en organist som alltid fikk inn noe Händel. Ja. Som jeg fra tidlig ungdom var fanatisk begeistret for, og stadig er. Ja, ja. Så, og pluss masse vers av disse norsk-danske julesangene. Hva er din favorittjulesang? Det er nok Mitt hjerte alltid vanker i Jesu føderom, tror jeg vil si. Så, men det kan variere litt fra vårt lag. Formuleringen i mange av disse julesalmene er fantastiske. Julens budskap om ordet som ble kjød har grepet mennesket sterkt til alle tider. Hvorfor det? Det er jo det guddommelige som blir som en av oss, for at vi skal kunne bli som det guddommelige. Altså ved den hjelp som den inkarnerte Gud kan gi oss. Det er mysteriet, raskt, kort og veldig klart fremstilt. Og selve fortellingen? Ja, da har du jo Johannes med teologien, så har du Lukas med farvelegningen, altså med okse og esel og krybbe og stall og hyrder, og Matteus med kongene. Det blir hvis det ikke løfter sjelen, så er ikke sjelen i stand til å bli løftet. Hva finner du sterkest i
i juleevangeliet slik vi leste hos Lukas? Nei, jeg tenker på hyrdene. Særlig, de kunne jo ikke holde renhetsforskriftene, og var jo i praksis utelukket fra det religiøse fellesskap. Så det virker jo nesten som englene så deres nød, og kom dit først. Vi var inne på at du vokste opp i kalde, mørke, men julehyggelige Rjukan. Men det var lyst inne, trygt. Slik er det ikke for alle når vi skal feire jul i 2024. Hvilke tanker gjør du det om den julehøytiden vi nå går inn i, og verden, slik vi opplever den? Altså, kontrasten er jo der i juleevangeliet allerede, mellom nød, håpløshet, og at mennesker vil bli tilbudt og bli løftet ut av det. Men jeg må jo si, efter krigen så har det vel knapt sett dystrere ut for verden, verdensfreden, mennesker som lider, ikke bare et sted på jorden, men så veldig mange. Og i tillegg til den nød vi jo ikke ser eller kan ta inn over oss. Jeg tror menneskene trenger juleevangeliet mer enn noensinne, fordi det er håp for dem, men håp også for alle andre som ikke kan se at de har det. Kristus var veldig demokratisk i hvem han kom til. Han appellerte til hyrdene, som vi har nevnt. Han appellerte til dem vi kaller de hellige tre konger. Han kom direkte og klart til alle disse, og Maria og Josef, som jo måtte vokse seg inn i mysteriet, de også. Dette ble gjort tilgjengelig den gang for alle, og jeg tror gjennom evangeliets ord og gjennom liturgien, så er dette stadig noe som tilbys oss. Spørsmålet er da om vi vil oppsøke det, komme ham i møte, for han kommer oss i møte. Hvis du skal oppsummere julens budskap i ett ord, hvilket ville du valgt? Frelse. Altså at vi tas ut av vår fortvilelse, vår lidelse. At vi Gud ønsker oss i sin nærhet, både på jorden, men også når det menneskelige liv er over. Så vil han stadig ha oss i sin nærhet. Hva det i detalj betyr, det kan jeg ikke forklare, men det har vi kanskje ikke godt av å vite heller. Men at Gud vil det beste for oss, det holder. Da har vi snakket om juleevangeliet, men kanskje du kunne tenkt deg til å lese det for oss også? Jeg leser juleevangeliet ifølge evangelisten Lukas. Og jeg gjør det for første gang i Kjell Arild Pollestads begavede oversettelse. Det skjedde i de dager at det utgikk befaling fra keiser Augustus om at hele verden skulle innskrives i manntall. Dette første manntallet ble holdt mens Quirinius var landshøvding i Syria, og alle dro av sted for å la seg innskrive hver til sin by. Også Josef dro fra Galilea, fra byen Nazaret opp til Judea, til Davids by, som kalles Betlehem, siden han var av Davids hus og ett, for å la seg innskrive sammen med Maria, sin trolovede, som var med barn. Og det skjedde mens de var der, at tiden kom da hun skulle føde, og hun fødte sin sønn, den førstefødte, og svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke rom til dem i herberget. Og det var noen gjetere der i einen som lå ute på marken og holdt nattevakt over jorden, og med ett sto en Herrens engel foran dem,
og Herrens herlighet lyste om dem, og de ble livende redde. Men engelen sa til dem, «Frykt ikke, se, jeg forkynner dere en stor glede, som skal bli hele folket til del. I dag er det født dere en frelser i Davids by, han er Messias, Herren. Og dette skal dere ha til tegn, dere skal finne et lite barn, svøpt og liggende i en krybbe. Og med ett var det med engelen en himmelsk hærskare som lovet Gud og sa, «Ære være Gud i det høyeste, og fred på jorden, i mennesker hans glede.» Jeg ønsker dere alle en velsignet julehøytid. Jeg husker på dere i messen, deres anliggender. Jeg ber dere huske på alle dem som lider nød i denne julen. Vær solidariske i deres bønn, men også med deres midler, for det vi kan gi, det lindrer nød. Jeg feirer messen i takknemlighet for alt jeg har opplevet med våre troende, våre prester i dette år, og jeg ser frem til å samarbeide, til å dele fellesskap med dere i det år som kommer. En velsignet jul til dere alle.